Hei folkens, velkommen til min garasje. I dag skal vi snakke om to power stations fra Claes Olsson. Det er Colcraft Advanced 500, som er den, og så er det nye 240, som er den. Når man undersøker om slike rimelige alternativer som disse to, så finner man fort ut at det skal en del watt til for å drive elektriske apparater inne i huset, som varmekabler, ovner og så videre. Så disse er ikke ment for de tingene. Ja, man kan få dyrt EcoFlow-utstyr for eksempel, og kjøpe sånt for å drive huset, men de systemene koster 10 000-vis av kroner. Dette er mer ment som en ekstra strøm i hverdagen, pluss backup-strøm hvis man trenger det. Jeg har jo hatt 500-varianten i ca. et år nå, så la oss pakke opp den nye 240-varianten. Grunnen til at den heter 240 er jo for at den er 240 watt-timer. Det vil si at du kan kjøre 240 watt kontinuerlig i en time, så er batteriet tomt. Oppi her finner du selvfølgelig manual, selve batteripakka, og en boks med litt snacks i. Oppi her finner du lader til stikkontakt, så du kan lade batteripakka i veggen. Og du får med adapter til solcellepanel. Det vil si at du kan plugge vanlige MC4-kontakter fra solcellepanel på disse her, og så kobler den her rett i powerbanken for å lade den via solcellepanel. Det er jo helt genialt. Kjempefint at den følger med. Det som er litt dumt som ikke følger med, det er billader, sånn at du kan lade batteripakka i bilen. Sånn, her har vi dem. Begge disse enhetene er ganske kompakte og lette, men Advanced 500 er litt større og tyngre. 500-varianten kan kjøre maks 500 watt ut kontinuerlig, mens 240-versjonen kan kjøre maks 200 watt ut kontinuerlig. Denne veier 6,5 kilo, mens Advanced 240 veier 4,5 kilo. Hvis du planlegger å bære dem mye rundt, kan det være til fordel å gå for den lette 240-varianten her. Men den store er veldig lett håndterlig den også. Men en del større da, som dere ser. Begge har solide bærehåndtak. De er enkle å ta med seg. De ser ut til å være laget for å tåle litt røff behandling, noe som er bra for utendørs bruk. De har gummipropper til kontaktene, og det er gummidetaljer rundt om da. La oss snakke om kapasitet, for det her forskjellene er. Advanced 500 har en kapasitet på 500 watt-timer, men Advanced 240 har 240 watt-timer. Det betyr at hvis du skal bruke strøm til flere enheter, eller noe som trekker en del mer strøm, som flere lys og TV og så videre, så vil Advanced 500 være veien å gå. Men hvis du bare trenger å lade opp telefonen eller bruke til flere lamper, kan Advanced 240 være mer enn nok. Jeg er ganske imponert over at jeg har klart å pakke inn 230 volt i en så liten pakke som det her på Advanced 240. Det er ganske hendig. Spesifikasjonene ser dere her. Begge har en forhøyet kapasitet for å starte mer krevende utstyr, men det er kun en begrenset oppstartstid. Advanced 240 har en maks startkapasitet på 400 watt, men Advanced 500 har en startkapasitet på maks 1000 watt. Vi kan jo starte med Advanced 240. Her er det av og på knapp, og når du skrur den på da, så vil jo da automatisk 12 volts-delen og USB-delen skru seg på. Det er litt annerledes på 500. For å bruke USB-ene da, så må du ta av de små proppene her, som jeg tenker at de her kommer til å forsvinne med en gang. Men jeg har egentlig tenkt en god idé på det, og det er å putte dem inni her. Jeg tenker det at det er veldig fint å bare putte det inni der, og bruke det hvis man skal ut på tur eller noe sånt da. For hjemme så trenger du ikke ha noe deksler på disse. Så nå har du da to vanlige USB-A her, og så har du en USB-C som tar opp til 60 watt. De vanlige USB-ene her er maks 1,5 ampere og er maks 36 watt totalt på de to.
Her er da pluggen for å lade den her, enten via stikkontakta, solcellepanel eller bilen. Og her er da en vanlig bilplugg da. Og siste er lysfunksjonen her. Da er det en lampe foran her som lyser. Det er enkel av og på lys på den. Holder inne 3 sekunder, så er det også SOS-modus på den her. Det var kort fortalt om 240-versjonen. Da går vi opp på 500. Da er det jo samme av og på-knapp her for å skru på. Men her er det 2 forskjellige zoner med ting du kan aktivere da. For per nå så er det ikke noe av det her som leverer strøm. Du må da enten aktivisere DC eller AC. Altså DC er da 12 volt til bil og USB-ene som er under det gummidekselet her. Det gjør du sånn. Da er den her aktivert. Denne er altså eco-modus, det vil si at den vil skru seg av hvis ikke han leverer uten noe strøm. Så hvis tingene er ferdig ladet opp, så vil den slå seg av. Jeg tror den versjonen her har det innebygd. Men eco er uansett fint å ha på som en standard da. Trykk på den knappen her for å aktivisere 230 volt. Og da er det da en plugg her da. Samme som 240 er også en plugg. Og dette her er for å lade batteripakka. Så har du lys, og her får du 2 forskjellige lystyper. Du får den samme som er på den her, 240. Mens her så har du en lampe som sprer lyset mye mer da. Så du har 2 lampefunksjoner her. Egentlig 3 da med SOS. For det er også SOS-funksjon på den her. På 500 så har du det gummidekselet her. Og det er for så vidt helt greit. Men er du hjemme så vil du egentlig ikke ha den her. Det er ikke noen måte å ta den av på. Så jeg foretrekker faktisk den 240 som bare har pluggene. Som jeg kan lagre inni her. På USB-pluggene her så har du da 3 vanlige USB-A og en USB-C. USB-A-ene har til sammen maks 3 ampere, så det er høyere kapasitet enn 240. Og USB-C-en er 60 watt, som er samme som 240-varianten da. Og jeg har brukt mye USB-C i løpet av det året jeg har hatt den. Jeg skulle ønske det var flere kontakter enn bare 1. Begge kan lades på flere måter, via solcellepanel, via stikkontakten, eller biladapter, som nevnt tidligere. Biladapter følger dessverre ikke med, men det gjør adaptere til solcellepanelet. Og det er kjempebra. Så jeg kjøpte selv solcellepanel på Claes Olsson. Det er den her, 120 watt, for å eksperimentere litt. Dette er da fra solcellepanelet. Og det er veldig lett å koble til adaptere som følger med. Du bare plugger disse her sammen. Så har du ladeplugg til batteribanken. Jeg fikk bekreftet av Claes Olsson at denne kan ta, altså 500 da, kan ta imot over 100 watt uten å ta skade. Og det fikk jeg bekreftet av butikken at var problemfritt. Men den lader kun med maks 100 watt allikevel. Advanced 240 tar maks imot 48 watt. Det er alltid kjekt å ha mer kapasitet på solcellepanelene, for hvis det er mye skyer eller lignende, så gir den ikke ut like mange watt som den egentlig er beregnet for. På 240-varianten så tar det ca. 5 timer å lade opp med fulle, altså 48 watt lading da. Siden 240-varianten kun tar imot maks 48 watt, uansett. På 500-varianten tar det 4 timer optimale solforhold med 100 watt solcellepanellading. Jeg har ikke prøvd å lade disse helt opp med kun solcellepanel, men disse tallene stemmer teknisk sett. Sånn, da har jeg koblet opp systemet her. Da er det kabelen fra solcellepanelet her, og så overgangen, og så er den koblet rett inn i batteripakka. Det er overskya nå, så han lader ikke med full kapasitet. Men dere får sett konseptet. Det er ikke det beste teknologien på lithiumbatteriene. Litt eldre teknologi her, men Claes Olsson svarer i spørsmålet jeg stilte at det er klassifisert til ca. 3000 sykluser. Dette finner jeg ikke noe annet sted, kan ikke bekrefte det, og det høres egentlig litt mye ut. Vanligvis tar 18650 batterier at de har en levetid på mellom 300 og 500 ladesykluser, avhengig av kvaliteten på batteriene og hvordan det brukes.
Så dette er mindre enn de som selges av dyrere merker, som for eksempel mange EcoFlow-produkter som har nyere teknologi på batteriet, som starter med hele 4000 ladesykluser. Men igjen så er Colecraft mye billigere, så jeg synes allikevel det er verdt det. Jeg har jo brukt min aktivt i 1 år nå, og er superfornøyd. Så litt om pris. Det er kampanjer på Clas Ohlson rett som det er, så de kan fås billigere enn listepris. Jeg kjøpte 500-varianten til 3200, som opprinnelig koster 3999, og 240-varianten kjøpte jeg til 1699, som opprinnelig koster 1999. Advanced 240 er jo nylig lansert, for før var det kun 500 å få tak i. Så for å oppsummere, hvis du trenger mye kraft og planlegger å bruke flere enheter, gå for Advanced 500. Men hvis du bare trenger noe lett og enkelt for å lade opp telefonen eller bruke det for å drive mange LED-arbeidslamper eller lignende, så er 240 et godt valg. Begge er solide alternativer, så det kommer egentlig an på hva du trenger de til. Etter mine erfaringer, har du lyst på det beste Clas Ohlson har å gi, så kjøper du den på 500. Da får du mer muligheter med ladekapasitet i hastighet og lengre holdbarhet før lading. Hvis du vil spare penger, så går du for 240-varianten. Da får du jo fortsatt 230 volt muligheten, som jeg synes er veldig bra i en så liten formfaktor. Du får noe mindre ladeplugger og mindre kapasitet og ladehastighet på selve den her. Men utenom det så er jo den ganske lik den på 500. Så ikke dumt valg det heller. Hvis dere ønsker å dypdykke i spesifikasjonene, så ligger det manualer til begge to på clasohlson.no. Disse to har jeg kjøpt selv, så jeg er ikke sponset av Clas Ohlson på noen måte. Så takk for at dere ser på Pauls Garasje, setter jeg stor pris på. Gi meg gjerne en like og abonner hvis du ønsker å se mer. Legg igjen en kommentar på hva dere ønsker å se i garasjen min. Jeg tar gjerne imot ideer. Ha en fin dag videre!